Antes do aqui no canal e Dark Souls Skull, just play Drive Ahead. Litt spill jeg har fått. Da er vi klassisk. Alle de bilene jeg har fått. Skal prøve Clash Royale etterpå. Så skal vi ha den random sånn. Sånn. Play. Nei. Bobo, der var den første død. Ser vi sånn. Boom, boom, boom. Nei! Å, seriøst. Nei. Trenger vi to poeng til? Kaboom, boom, fikk jo masse premier, og så vinner premier. Nei. Sort of bam bam.
Kadushkiman. Caboose. Boom. Que você fez, Marcelo? Seria Estou em Eagles Royale. Dette blir på nytt. Forhåpentligvis kommer jeg ned til arena 1, men jeg vil være nede i arena 1. Ok. Seriøs! Ok, nå er jeg bare herfra. Come on, boom, boom. Boom, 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 boom. Jeg fikk masse diamanter. Jeg har 58 diamanter. Nei, ikke se! Jeg vil ikke se! Hoiten! Bam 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 bam. Nei, jeg gidder ikke mer. Nå spiller du heller. Men ikke krav. That's what we need. Men vi avslutter. Ha det! Trykk på å se på. Lik. Abonner. Gjør alt sammen som du vil. Kos deg. Gjør hva du vil.